Så neste emne på planen er grenseverdier. Og grenseverdier er en av de viktigste grunnsteinene vi har i matematisk analyse. Og grenseverdier, i aller første omgang, så dreier det seg om å finne hvis vi for eksempel har en funksjon sånn som vi har her, så ser vi at hvis vi setter inn x er lik 0 her, så får vi 0 over 0 som ikke har en verdi. Men hvis vi har lyst til å tegne grafen, så vil vi allikevel se at den grafen vil nærme seg en viss verdi. Og det er det vi kaller en grenseverdi. Så vi skal egentlig hoppe rett på det her eksempelet, og så skal vi demonstrere det samtidig som jeg prøver å forklare det. Så la oss si at vi starter med å lage en tabell over enkelte verdier her. La oss si vi har en tabell for x og f av x. Og la oss da si at vi tar verdiene minus 2, minus 1, 0, 1 og 2. Så kan vi prøve å finne f av x for de her x-verdiene. Så vi kan jo starte med f av minus 2, som da blir minus 2 oppi de andre, minus minus 2, delt på minus 2. Så her blir det da minus 2 i andre, som er 4 minus minus 2, det blir pluss 2, delt på minus 2. Da får vi 6 delt på minus 2, som er minus 3. Så vi kan sette minus 3 her. Og den tabellen her skal vi bruke etterpå til å prøve å tegne denne grafen. Så kan vi se på f av minus 1. Da får vi jo minus 1 i andre, som er 1, minus minus 1, som blir pluss 1, delt på minus 1. Så da får vi 2 delt på minus 1, som er minus 2. Da får vi minus 2 her. F av 0, den blir jo da 0 i andre, som er 0, minus 0, delt på 0. Så vi får 0 over 0, og siden det ikke er lov til å dele på 0, til og med 0 har vi ikke lov til å dele på 0, så blir det her et bruddpunkt i den grafen. Så la oss merke oss det. Vi må bare lage en strek her. Det har ikke noe verdi. F av 0 finnes ikke. Så kan vi jo ta f av 1. Det vil da bli 1 i andre minus 1, som blir 0, delt på 1, som bare blir 0. Og så har vi f av 2, som da blir 2 i andre, som er 4 minus 2, det blir 2, delt på 2, som blir 1. Så la oss nå prøve å tegne denne grafen, så vi fikk 0 her og 1 her. Så vi lager oss en liten koordinatsystem, der vi har en x-akse og en y-akse. Så verdiene vi hadde, det var at når x er lik minus 2, så vi kan ta minus 1 her, minus 2 her. Så får vi 1 her og 2 her. Så når x var lik minus 2, så var f av x lik minus 3. Så vi kan ta minus 1, minus 2, minus 3. Så da får vi minus 2 og minus 3, som blir sånn cirka her. Og for minus 1 så ble f av x minus 2. Så den blir her. Og så hadde vi at for f av 0 så hadde vi ingen verdi. Men for f av 1 så hadde vi 0. Det vil si at vi har det punktet her. Og for f av 2 så fikk vi 1. Så det blir det punktet her, sånn cirka. Så da får vi en rett linje, som vil se noe sånn her ut. Men husk at for x er lik 0, så får vi et bruddpunkt, som betyr at den ikke skal krysse y-aksen i det hele tatt. Men det vi vil se da, er at den går veldig nærme det punktet, fordi den er jo definert for verdier som 0,1 og 0,01, fordi det er jo lov til å dele på de tallene, det er bare ikke lov til å dele på nøyaktig 0. Så det vil si at den linja her, den vil gå veldig nærme, faktisk så nærme at du ikke ser mellomrommet engang. Men i nøyaktig det punktet, så vil det være et brudd. Så det vi sier om den grafen her, det er at f av 0, den finnes faktisk ikke, men det vi kan si,
Det er at grensa og lim, det står for limit, som betyr grense, der x går mot 0 av f av x, er lik, og da kan vi se på den grafen her hva den går mot, og det er jo minus 1. Så det vil si at selv om vi faktisk ikke kan sette f av 0, så kan vi likevel finne grenseverdien og se hva som skjer med grafen når x går nærmere og nærmere 0. Så for å ta et litt eksempel, vi kan jo se på hva som skjer hvis vi tar f av 0,1. Da vil vi jo få 0,1 i andre pluss, var det pluss eller var det minus? Det var minus. Minus 0,1 delt på 0,1. Og det blir, ifølge min kalkulator, nøyaktig lik minus 0,1. Sorry, faktisk ikke 0,1 i det hele tatt, det er 0,9. Og så kan vi sjekke hva som skjer med f av 0,01. Og det viser seg å være så mye som minus 0,99. Og vi ser jo at 0,9 og 0,99, det er jo verdier som er veldig nær minus 1. Så det vil si at når vi er på f av 0,1, så har vi jo 0,1 kanskje her. Vi kan bruke en annen farge. Kanskje her. Så da går vi ned cirka dit. Og da er vi ikke på minus 1, vi er litt over. Så vi er på sånn cirka 0,09. Nei, sorry, minus 0,9 og minus 0,99. Og tilsvarende kan vi jo også gjøre for verdier som nærmer seg 0, men fra den negative delen. Så vi kan jo se på for eksempel, det trenger ikke gå så langt ned heller, vi kan jo se på for eksempel f av minus 0,1, som også er et tall som er ganske nært 0. Eller poenget med her er jo at vi tar verdier som ikke er 0, men som er ganske nært 0. Og så ser vi hva som skjer med funksjonsverdien da, og vi ser jo at det nærmer seg minus 1, fordi minus 0,9 er jo bare en tidel unna, minus 0,99, det er jo bare en hundredel unna. Så for f av minus 0,01, sorry, minus 0,1 mente, så blir funksjonsverdien minus 1,1, og det er jo også bare en, en tidel unna å være minus 1. Og tilsvarende for f av minus 0,01, så får vi minus 1,01, som bare er en hundredel unna minus 1. Så vi ser også at dersom vi nærmer oss x er lik 0 fra den negative siden også, så får vi verdier som er veldig nært minus 1. Og det er en måte å bekrefte at grenseverdien, der x går mot 0, av den funksjonen vår, faktisk blir minus 1. Så det var en måte å undersøke det på, som ikke alltid er helt presis, for her sitter vi igjen og tipper at ja, okay, vi ser at det går nærmere og nærmere minus 1, ettersom x går nærmere og nærmere 0, så ser vi at det nærmer seg minus 1, så vi tipper at det er det som skjer her, at den går mot nøyaktig minus 1. Men en måte å regne ut det her på, hvis vi går tilbake til funksjonen vår, så kan vi ta den funksjonen. Vi har f av x lik x i andre minus x delt på x. Og så kan vi ta og faktorisere den. For eksempel i teller så har vi jo x i begge ledd. Så vi kan ta x og sette utenfor en parentes, og da står det igjen med x minus 1. Du kan gange ut den parentesen her, så ser du at du vil få x i andre minus x igjen. Delt på x. Og nå når vi har faktorisert det, så kan vi ta og stryke den x-en mot den x-en. Og det vi står igjen med da, det er x minus 1. Og nå har vi plutselig fått en funksjon der det går an å sette inn 0.
Så hvis vi tar og skriver f av 0 nå, så får vi 0 minus 1, som er lik minus 1. Så ved hjelp av en omskriving av funksjonen vår, så kunne vi faktisk bekrefte det vi trodde vi fant ut i stad, som endte opp med å være riktig.